Jeg vil våge den påstand at det meste av det vi snakker om velferdssamfunnet i dag, det var på plass før vi fikk en eneste krone ut fra Nordsjøen. Olje-Norge feiret 50 år her forleden dag. Jeg var sammen med noen der nede i Oslo på Rådhuset. Og det var flott å høre alt som hadde skjedd og hvordan det hadde skjedd, men spesielt at uavhengig av politisk farve måtte man erkjenne at det fellesskapet Norge hadde stått for etter krigen, det var også grunnlaget for det fellesskapet vi trengte for å bygge ut Olje-Norge på måten det har gjort, og gjort det levedyktig for folk flest, og gitt oss 7000 milliarder, eller hva faen det er for noe, på bok. Det er Sigbjørn Johnsen som er greie på det tallet. Han som har passet på penger. Jeg prøver å fortelle om bakgrunnen for hvorfor vi er et velferdssamfunn. Hvordan tusener på tusener av tillitsvalgte fra arbeidsplassen av og opp i regjeringen og i LO-ledelse var med og skapte de verdiene. Entusiasmen som var nødvendig for å skape disse verdiene og få dette fedrelandet som vi har i dag. Men å komme opp i 60-årene så ble situasjonen en del annerledes. Og mer enn det vi kjenner enn i dag, veldig mange av oss. Da var det ikke kampen for det daglige brød å gjøre som var verst. Det var å på en måte komme i posisjon til å styre dette samfunnet videre. Og den posisjonen skulle ikke bare være noen politikere som skulle stå for. Det skulle tillitsvalgte hele arbeiderbevegelsen stå for med utgangspunkt i sine arbeidsplasser. Det var sånn at i 50-årene, etter vi fikk hovedavtalen i 35, ble den utbygd i 50-tallet med samarbeidsorganer. Det var viktig for de ansatte å bli informert, månedlig for eksempel, om rikets tilstand i egen bedrift, ordrebøker, hvordan markedene utviklet seg, deres egen posisjon. Og det ble mange samarbeidsforsøk og mange samarbeidsroller i dette følgende inn i 60-tallet. Men etter hvert som folk flest fikk greie på jævla mye, så sier de, nå vet vi jævla mye. Nå skal vi ikke bare informeres, nå skal vi faen meg være med å bestemme her. Og da kom krav om bedriftsdemokrati. Og det bedriftsdemokratikravet var forankret i to utredninger gjort i LOs ledelse under Tor Aspengrens ledelse. Så en offentlig komité som heter Eckhoff-komiteen, og så dette dagens lys fra 1.1.73 til vedtaket i Stortinget i april var det vel i 72. Den gangen så var liksom enigheten brutt. Arbeidsgiverne syntes det hørtes helt jævlig ut at de ansatte skulle komme inn i styrerommene. Det må du faen ikke noe der gjøre. Og NHO ga ut en hvitbok på 500 sider og fortalte at nå vil arbeiderbevegelsen og kommunismen inn i Norge. Dette var helt jævlig. Spør dem i dag, så sier de at det er i konkurransefortrinn. Å ha de ansatte med styrende organer, det er viktigere enn å hente advokater og økonomer på utsida av bedriften. De kan også hjelpe oss noen ganger. Men den daglige virksomheten, få det til å funke, ta ansvar for hverdagen, det er de ansatte som er med å gjøre. Det er blitt en stor suksess. Neste store tema, det fortsetter i dag. Det har med arbeidsmiljøloven å gjøre. Den fikk vi, vet dere, fra 1.7.77 var det vel. Og voldsom arbeid i forkant av den etableringen. Tillitsvalgte i alle mulige miljøer var med å forankre det grunnlaget denne loven skulle bygge på. Vi skulle videreføre innflytelsen fra styrene til også hverdagen i bedriftene. Det var like viktig som innhold i loven eller som arbeidstid og oppsigelsesvern og sånt. Det var også sentralt, men ikke minst det skulle gi innflytelse i hverdagen også, på bedriftene. Men arbeidsgiverne var ikke med på det. De borgerlige var ikke med på det. Og vi sleit med det for å få det til, men lykkes. Men hvert år, hvert landsmøte i partiene på borgerlig side har det kommet forslag om endring av denne loven. Så vet dere, for et år siden fikk de gjennomført endringer.
som kanskje ikke merkes så mye med en gang, men over tid vil merkes. Innflytelse i hverdagen er betydelig redusert gjennom de lovendringer som er gjort, og hvis arbeidsgiveren er veldig ivrig og bruker det, så vil fort merke det. Men da merker vi en annen ting også. Det er på en måte ikke arbeidsgiverne som er verst her. Det er Høyre, Fremskrittspartiet og de borgerlige partiene for øvrig, sammen med NHO, som er det verste. Jeg var i den sammenheng på mange arbeidsplasser, og hvor ledelsen sa til meg, Yngve, ikke skyld så jævla om hypost, det er ikke vi som maser om det. Det er dem inne på Marerstua og i Stortinget som maser om det. Vi, når de er til stede, så skryter vi. Og hvor fint arbeidsmiljøet er for oss, som redskap for å samarbeide i dagliglivet. Men det var sånne ideologiske sperrer som er problemet. Til året har vi et valg. Dette temaet må vi sørge for blir tema i valgkampen. Vi må sørge for å fortelle arbeidskamerater, arbeidsgivere og samfunnet rundt oss om hva den har betydd for samspillet i arbeidslivet og den veksten det har vært i norsk arbeidsliv og økonomi fra 75 og fram til i dag. Loven har jo faen ikke vært en sperre. Vært en bondplanke som har gitt et Norge som på en måte er kåret som nummer én av FN i mange, mange år for å være det beste landet å bo i. Det er forferdelig å tenke seg at det får vi av FN og hele verden rundt oss. Mens borgerskapet hjemme, sammen med noen forteller, at en arbeidsnorm er en bremsekloss i arbeidslivet. Det kan mest skyldes at den faen ikke åpnet en gang, tror jeg altså. Og vet egentlig hvilke muligheter den gir. Men det er et sånt tema jeg nevner for dere spesielt, som vi skal ansvar for i den valgkampen som kommer. Snakk om hvorfor vi har den, hvorfor vi har fått den, og hva den har skapt. Det er sånn at vi får høre at Norge er et høykostland. 17. mai hvert år så skryter alle sammen, politikere uavhengig av farve, av at Norge er et høykostland. At vi er verdens beste land å bo i. Når de kommer til mandag dagen etter, så er de forbanna på kostnadsnivået i Norge. De greier faen ikke se sammenhengen engang. Det er litt for jævlig altså. Men våre forfedre skjønte sammenhengen. Derfor begynner fedreland sammen i Norge med Gud signe vårt dyre fedreland. Ja, det er ikke noe farlig enda. Det er samme dato enda. Jeg går over nå, bare minne om 78, sykelønnsordningen vår. I de regjeringsforhandlingene som føres nå på borgerlig side, så er det forslag inne om å redusere sykelønnsordningen. Jeg vet ikke konkret hva forslagene er. Jeg har sett Venstre er ute med 80%, andre er ute med karensdag. Gode venner, hvis de går ut og får flertall i Stortinget for det, håper jeg vi ser 28. januar i 2013 en gang til. Da var det 1 million nordmenn som gikk i demonstrasjonstog mot endring av arbeidsmiljøloven. Vi må faen stille opp på samme måte hvis det rører sykelønnsordningen vår. Det er ingen andre som ber om. Vi må gjøre det selv. Jeg minner om de yngste av dere da sykelønnsloven kom i 78. Da var det ikke som det høres ut i media i dag at LO sto bak. LO sto ikke bak. Den som ledet det fra regjeringens side var fra Skiena rett til Tor Halvorsen. Og var sosialminister, det var jobben hans. Og alle trodde at dette skulle LO være veldig glad i. Det var det ikke. Mange forbund LO protesterte. Det kom ikke at de ikke ville ha 100%. Jeg minner dere eldste om at vi hadde en avtale med arbeidsgiverne den gangen om sykelønn som da var kommet opp i 90% og en dags karantene. Vi visste hva den betydde når vi skulle ut og organisere folk. Og fortelle at nå har du 60% i sykelønn. Melder deg en her, så har du 90.
Og det argumentet ble tatt bort når loven ga litt for alle sammen. Så vi hadde tre møter i sekretariatet i LO før bøyde av for at loven skulle komme. Arbeiderpartiet var hissig på den, og det skjønner jeg veldig godt. Vi prøvde å argumentere hvorfor vi også var hissig for det. Og vi nådde litt fram, men ikke helt. Det kom selvfølgelig av at vi er avhengig av våre medlemmer. Arbeiderpartiet er avhengig av de jævla velgerne. Og det gjør en måte ta hensyn begge veier her. Men jeg nevner det spesielt fordi kommer det endringer nå, så skal jeg vite at det var ikke vi som slåss for den. Det var ikke vi som slåss for den. Men det verden vi skal slåss for, den som skal endre den, det skal pina dere få merke. Men da er det dere som må stå i spissen. Det er dere som må reise dere og gjøre som dere gjorde. Husker jeg ikke feil, i hvert fall i januar, kanskje 28. i 13, i protest mot arbeidsmiljøloven.